Og Åsane Lyn i blå drakter og Åsane i sine vanlige oransje. Og situasjonen her er altså at vi har dette er kamp nummer to. Store innslag av spenning underveis i det oppgjøret er i... Igjen søker man Godø, og hun nå vel den får lagt inn. Duffy, ja, får kontroll til slutt. Røa som også rykket opp. Kommer den. Og så Hennes der, der er det en skåring! Og Lyn har fått en pangåpning på det hele. Og det er Katinka Tandberg som setter den inn, og jubelen er selvfølgelig stor. Og da må Åsane ha to mål. Skal vi se. Kan det komme en fra Tandberg? Åh, stryker like utenfor. Stor mulighet for Lyn. Ja, nylig passning gjennom, og så sklir hun, og da kommer det til slutt en avslutning, redning, oi, den er stor. Gigantmulighet for Lyn. Mot venstre i bildet, Åsane i oransje fra venstre mot høyre. Lyn fra høyre mot venstre. Lyns kaptein skyter ut. Ja, Østrem, får du den med deg? Ja, så her har faktisk Åsane en mulighet, og så misbrukes den. Godø overtar. Ja, det er en bra ball gjennom, og så holdes hun der. Det er vel et rimelig klart gult kort på Thea Notland. Feil, men var ikke det Notland som fikk det gule i sted også da? Jo, det gjør hun, og det betyr... Det er på vei dit. Har en spiller mer, og har to mål å gå på. Her er Tandberg. Ja, nydelig fint der, og så smeller hun til i høyre hjørne. Med mindre de finner på noe alt lurt, skal vi se, Godø. Ah, det er strålende slått over tid, og der blåser dommer Jensen. Det betyr at Lyn beholder plassen i toppserien. Åsane lyktes ikke, men de var vel i praksis forholdsvis sjanseløse. Det er harde ord kanskje, men setter på.